Ole Einar Bjørndalen som skiskytter på Sjusjøen. Men nå innrømmer 33-åringen at han aller helst ville vært langrennsløper i helgen. Vakten bor å sitte og se på. Det var, skulle heller gått selv. Men jeg hadde bestemt meg for det, og da må man holde seg til planen. Bjørndalen har vært langrennsløper mange ganger og vant åpningsrennet i Gällivare for 5 år siden. Lørdag ble han hyllet av den svenske vinneren. Jeg hadde satset på å gjøre et lopp som en av mine store forbilder, Ole Einar Bjørndalen, gjorde i Gällivare for noen år siden. Så han gikk i knockout andre halvene av loppet. Det var hyggelig at noen syntes det var artig at jeg hadde gått bra på ski en gang tidligere, så det var moro det, at han tok fram det gode løpet mitt. Bjørndalen er den av skiskytterne som har vært mest interessert i å gå langrenn, og vil tilbake til Northug og spesialistene. Å ja, jeg har lyst til å gå igjen, så neste år så stiller jeg på start igjen, så det var litt uheldig med sesongoppkjøringen i år, så da må man gjøre en ordentlig jobb før man stiller til start.